kommet tilbake fra toppen. Vi har fremdeles den samme datoen. Og jeg har vært på toppen, og en, Tore Haug har hovant den. Nei, drogen. Nei, drogen på land. Landro. Og fisken var tatt på flue, samme flue som tidligere, på tuben. Og veier 12,8. Og tatt persen min med 4 kilo. Beint. Og så trodde jeg selvfølgelig at jeg var ganske god. Så tok jeg den der, like henger, før han kom. Det henger en støing her også. Støing ikke, nei, men han var 8,5 kilo. Fy faen, en stor laks. Ja, fin. Tatt på orangstuben, akkurat sammen. En fin, stor, brei hånde. Helt ikke for lang tid. Ja, så skal jeg breise at det er min, da. Den heldte jeg på akkurat i 6 minutter med. Så litt forskjell da, men det var selvfølgelig marken. Ja, men du har nå fått den da, endelig. Ja, men det er artig, Tore, at du får den på flua. Hva synes du om åpninga? Ja, brukbar. På nytt valg, ja. For deg da? Kjempevalg.